President, vi visste allerede for 4 år siden at norsk økonomi var sårbar, og at vi måtte få flere bein å stå på. Vi var i ferd med å få en todelt økonomi, hvor mange næringer levde i skyggen av oljen. Regjeringen startet tidlig omstillingen av Norge. Forskningen gikk opp, skattene gikk ned. Forfall på veg og bane ble redusert, og investeringene rekordhøye. De store pengene gikk til investeringer i kunnskap, samferdsel, innovasjon og vekstfremmende skattelettelser. President, vi forberedte Norge på en tid der olje og gass vil spille en mindre rolle enn tidligere for vår økonomiske vekst. Halveringen av oljeprisen i 2014 gjorde omstillingen enda mer akutt. Regjeringen handlet resolutt, og nå ser vi at våre løsninger virker. Ledigheten har forhåpentligvis nådd toppen og er på vei ned i store deler av landet, mens produktiviteten er på vei opp. Det skapes rekordmange bedrifter, og konkurransekraften er styrket. I statsbudsjettet for 2017 tar vi ytterligere grep for å skape flere jobber. Vi senker skattene for de som skal skape de nye jobbene. Fra 2017 vil skatten på inntekt og selskapsskatt være 24%, ned fra 27% under forrige regjering. Satsing på næringsrettet forskning og innovasjon er styrket med 2,8 milliarder kroner, inkludert skattefunnordningen. Det gir mer forskning og utvikling i næringslivet og grunnlag for nye produkter og tjenester. Bare siden 2013 har næringslivet økt sin forskning med 25%. Forfall på vei og bane fortsetter å gå ned, ikke opp slik det gjorde under Arbeiderpartiet. Satsingen på vei og bane har økt med mer enn 50% de siste 4 årene. President, nå står valget mellom en høyreledet regjering som vil skape mer, og en Arbeiderparti-regjering som vil skatte mer. Skal han ta APs valgløfte på alvor, må skattene heves med opp til 33 milliarder kroner. Det er det siste norske jobber og norsk næringsliv nå trenger. Det Norge trenger er en regjering som fortsetter den kraftfulle satsingen på å skape flere jobber som bidrar til statsbudsjettet, ikke flere jobber som lever av statsbudsjettet. Norge trenger en regjering som gjennomfører målrettet, men reverserbare tiltak mot ledigheten på Sør- og Vestlandet. Og Norge trenger en regjering som sier ja til å skape flere jobber, ikke nei. Fordi alternativet på venstre siden nå er et AP som vil øke skattene, et SU og MDG som sier nei til olje- og gassutvinning, nei til mineralnæringen og nei til å bygge flere veier for næringslivet, og et Senterparti som vil skrote EØS-avtalen, en avtale som sikrer at vi kan selge fisken vår, tømmeret vårt og gassen vår til Europa. Norge trenger en ja-politikk, ikke en nei-politikk. President, budsjettet for 2017 er også et budsjett for mer kunnskap i skolen. Derfor gjennomfører vi et lærerløft for å få bedre lærere og mer læring i skolen. I 2017 legger vi til rett for at over 5000 lærere kan få tilbud om etter- og videreutdanning. Vi innfører 5-årig grunnskolelærerutdanning, og vi prioriterer i godt samarbeid i budsjettet over en halv milliard kroner til tidlig innsats. Jeg legger i denne sammenheng merke til at APs fremste prioritering er sen innsats, ettersom de viderefører en satsing på ungdomsskolelærere, som ifølge SSBs rapport forrige uke har null effekt på elevenes læring. President, budsjettet for 2017 er også et budsjett for å redusere helsekøen og ventetiden i sykehusene. Siden 2013 er helsekøen redusert med 80 000. Omsorgstilbudet er utvidet med nye plasser, og kvaliteten er hevet. Fra 1. januar kan enda flere som yter en stor frivillig innsats nytte godt av en bedre pleiepengeordning. Jeg er også stolt av løftet vi har fått til for rusavhengige og fattige, og vil særlig berømme KrF og Venstre for å bidra til dette. President, verden preges av usikkerhet og en ny sikkerhetspolitisk situasjon. I 2017 foreslår vi en stor økning for å styrke norsk forsvarsevne, og Stortinget har med stort flertall tidligere høst vedtatt en sterk langsiktig satsing gjennom langtidsplanen for forsvaret. I tillegg styrker vi politiet, både med flere politifolk, men også med 2 nye helikoptre. President, ikke bare er dette et budsjett for flere jobber, bedre velferd og en trygg hverdag, men det er også et budsjett for betydelig utslippskutt. Jeg ønsker å takke KrF, Venstre og FRP for krevende, men vellykka forhandlinger. Det har vært noen intensive døgn og uker, og det er mange som fortjener honnør for innsatsen som har vært lagt ned. Resultatet kan vi være stolte av. Tidenes grønneste budsjett er blitt enda grønnere. Utslippskuttet er beregnet til overkant av 600 000 tonn i 2017 og over 11 millioner tonn i 2030. Og dette er bare starten, fordi også budsjettet neste år må være tidenes grønneste skal vi nå målet i Parisavtalen. President, for 4 år siden lovde vi landet en ny kurs. Jeg er stolt av at helsekøen har gått ned, at læringstrykket går opp og at Norge nå er bedre rustet for å møte fremtiden. For replikkordskifte, første replikant er representanten Hadia Tajik, deretter Anders Tyvand.
Vestvik, vær så god. God president. I sted så kunne vi høre finansminister Siv Jensen i replikkrunden være veldig tydelig på at avbyråkratiserings- og effektiviseringsreformen virker. Og det er interessant å høre, president, særlig fordi den samme finansministeren i skriftlig spørsmål svarer på følgende måte når hun får spørsmål om effekten av ABE-reformen, nemlig, citat, reformen følges ikke av et system for rapportering, og vi kan derfor ikke slå fast de direkte effektene av de gjennomførte tiltakene. Dette er da altså det finansministeren sier om et kutt som i forbindelse med dette forliket innebærer blant annet at man fjerner 400 millioner kroner fra sykehusene, man ser tilsvarende kutt for skole, man ser det for politi, man ser det gjennomgående på alle områder. Det jeg lurer på da, president, er hvilken finansminister er representanten Helland enig med? Den finansministeren som stod her og sa at man kunne dokumentere effekten av kuttene? Eller den finansministeren som slo fast at man faktisk ikke følger effekten av de kuttene som man her gjennomfører? Helland. President, jeg er enig med den finansministeren som er opptatt av at vi forvalter skattebetalernes penger på en god måte, at vi sikrer effektivitet og holdt på å si avbyråkratisering. Og det gjør vi gjennom ABE-reformen. Den bidrar til at statlige etatene, det offentlige, må skjerpe seg. Jeg ser i salen som sitter Heikki Holmås, og i forrige periode satt vi i samme komité, og da hadde vi alltid det samme spørsmålet til kommunene når vi var ute og møtte deg. Hvor mye har dere gjort for å effektivisere kommunen? Hvilke måltall har dere satt dere? Nei, det var mange som ikke hadde gjort det. Men da var jo spørsmålet vårt tilbake, hvorfor hadde ikke den rød-grønne regjeringen noen ambisjoner eller noen mål for å effektivisere offentlig sektor? Naturligvis var det fordi at det var et krysspress mellom fagbevegelse, mellom ulike interesser. Men poenget er at denne regjeringen setter krav til effektivisering i offentlig sektor. Det er nødvendig, og det er bra, og det sikrer mer effektivitet. Neste replikant er representanten Anders Tyvand, deretter Marit Arnstad. President, gjennom hele denne stortingsperioden har KrF prioritert tidlig innsats i skolen. Vi har ønsket å sikre alle barn nok tid med læreren sin i de viktige første skoleårene, og vi har ønsket å ta på alvor at 3 av 4 lærere forteller at de har for liten tid til hver elev. Derfor har vi jobbet for å få på plass flere lærere til de yngste elevene, og derfor ønsker KrF en nasjonal norm for lærertetthet. Det siste har vi ikke fått på plass enda. Men med det budsjettet vi skal vedta nå, så har vi gjennom denne stortingsperioden lagt det meste av pengene på bordet. Kommunene får nå permanente øremerkede midler til mer enn 1700 lærerstillinger i 1. til 4. klasse. Det er strålende, og det er nok til å innføre en norm for lærertetthet i småskolen som sikrer maks 16 elever per lærer. Høyre har vært med på dette gjennom budsjettforlikene de siste årene, og det var hyggelig å høre representanten Helleland legge vekt på nettopp denne satsingen i sitt innlegg. Mitt spørsmål er om Høyre nå også vil være positive til å innføre en slik norm for lærertetthet i skolen. President, vi har jo hatt litt ulike modeller for tidlig innsats, men det viktige nå er jo at det satses betydelige midler på dette. Det satt av nærmere 0,5 milliard ekstra neste år, og det har KrF all ære av at det har prioritert. Høyre har også prioritert, og regjeringen har også prioritert tidlig innsats. Når det gjelder norm, så har ikke jeg lyst til å hverken gå inn på å diskutere det her nå, fordi at vi vet at det er ulike tiltak som kan virke i å få mest mulig ut av lærerressursene i barneskolen og i småskolen. Men det viktige er jo at vi står sammen om det viktige arbeidet med å styrke barns læringsmiljø gjennom å gi det minste en god start i livet. Og der tror jeg KrF og Høyre har veldig mye felles, også når det gjelder andre deler av familiepolitikken. Neste replikant er representanten Marit Arnstad, deretter Heikki Eidsvoll Holmås. Arnstad. President, det har jo vært en litt merkverdig budsjetthøst. Stortinget har ikke hatt all verdens tid til å vurdere det samlet økonomiske opplegget. Faktisk 1,5 dag har vi hatt til å vurdere det samlet økonomiske opplegget, og det er ikke mye. For 2 år siden så ble det jo innført en, det var jo også trøblig i årene forut, og for 2 år siden så hadde vi en poseavgift som ble nødt til å trekke seg etter noen få måneder. Og i fjor hadde vi en flypassasjeravgift som antagelig fikk noen større konsekvenser enn det Høyre og FRP hadde tenkt seg, blant annet ved nedlegging av Rygge flyplass. I år har vi også fantasifulle inndekninger. Vi har et sykehuskutt på 500 millioner som ingen vet helt hvordan det kommer til å slå ut.
Vi har en meget kreativ bokføring når det gjelder å plukke og faseforskyve veiprosjekt i distriktene. Ingen vet helt hva det betyr. Det er mulig at det betyr at den forskutterer og budsjetterer opp budsjettet med bompenger og utsetter den statlige regningen til senere. Hva vet jeg? Spørsmålet er rett og slett, kan vi være sikre på at alle forslag er tilstrekkelig kvalitetssikre, at vi ikke havner opp i de situasjonene vi har vært i to siste årene? Hylland. President, jeg tror det har vært gått helt nødvendige runder for å sikre at alle forslag som nå vedtas blir gjennomført, også på en god måte. Og jeg merket meg at representanten Arnstad var litt kritisk til tempoet vi hadde hatt i gjennomføringen av budsjettforhandlingene. Vel, det har vært utfordrende. Vi har diskutert viktige ting, og vi har diskutert spesielt det overordnede målet om å få ned klimagassutslippet. Og så ser jeg litt på opposisjonens budsjettposter, og ser at Senterpartiet har jo snudd i bilpolitikken. De vil ikke ha noen økning i drivstoffavgiftene. AP vil øke dieselprisen med 15 øre. SV vil øke med 1 krone, og MDG med 500 øre, det vil si 5 kroner literen. Så jeg lurer på, når vi brukte lang tid, hvor lang tid opposisjonen ville brukt på å bli enig. Det er muligens både juleribba hadde blitt kald og nyttårsraketten hadde vært fyret av før dere hadde blitt enige. Da er neste og siste replikant, representanten Eike Eidsvoll Holmås. Holmås. President, jeg skjønner jo godt at representanten Helleland har brukt lang tid på å diskutere klima, fordi at han bør jo være med på å innrømme at det er resultatene som teller. Og hvis du skal måle resultatene på regjeringens klimapolitikk, så det er at man har klart å snu en nedgang i klimautslipp til oppgang. Det må jo regnes som en seier til Fremskrittspartiet, men knapt en seier for anstendige miljøfolk i Helleland sitt eget parti. Så spørsmålet mitt til Trond Helleland vil komme til å dreie seg om nettopp dette. Fordi at jeg ser jo at nå er regjeringen begynt med, og samarbeidspartiene begynt med kreativ bokføring. Nå lar vi være å føre de negative utslippsøkningene, men vi fremmer bare og viser frem bare de utslippene som er positive. Vel, det er jo litt sånn Enron holdt på når de skulle beskrive fremtiden sin. Det kalles kreativ bokføring. Så spørsmålet mitt er rett og slett, er det sånn at Helleland kan garantere at neste år så kommer CO2-utslippene i Norge til å gå ned? Å bli belært om bokføring av et parti som knapt vet hva ordet bokføring betyr, det er jo ganske interessant. SVs, holdt på å si, alternativ budsjett er jo svært fantasifulle og krever en kraftig skatteøkning for folk flest. Vi har gjort de beste beregningene vi kan, og mener at vi får ned klimagassutslippet med ca. 600 000 tonn CO2 neste år. Men det har jo vist seg å være vanskelig å få disse tallene på plass. Hvis vi tar de to sammenlignbare størrelsene, Høyre og Arbeiderpartiet, eller regjeringspartiet, og Samarbeidspartiet og Arbeiderpartiet, og sammenligner utslippet frem til 2030, så viser de beregningene vi har gjort at APs kutt vil bli på 9,1 millioner tonn, mens våre kutt vil bli på ca. 11 millioner tonn. Så jeg mener at representanten Holmås kanskje bør se på hvem er det han skal stole på når det gjelder klimapolitikken. Jeg mener at denne regjeringen og Samarbeidspartiet leverer betydelig mer enn det SV gjorde i regjeringen.